Hemi Gelmeiden, ja, står vi her da? Etter å ha tapt 2-3, hva er det du tenker umiddelbart nå etter kampen? Nei, umiddelbart er det selvfølgelig veldig tungt. Det er kjipt å ta fotballkamper, og spesielt når man føler at det like godt kan gå den andre veien. Men det er typisk at vi får litt sånne dumme mål imot når vi som minst trenger det da. Men nei, vi må bare jobbe videre og ja, fortsette å bygge på spillet vårt og ja, vinne kamper rett og slett. Det er det vi må prøve på. Kom inn her etter 67 minutter, så går det 10 minutter, så tenner du et nytt håp med redusering til 2-3. Et flott mål var det også. Hvordan vil du oppsummere det? Nei, altså jeg har jo, når jeg kommer inn så er det jo bare en ting å gjøre, og det er å prøve å prege kampen så mye man kan med scoringer og entusiasme og få i gang noe, og klarer jo det på en måte, og så er det synd at det kommer to kjapp imot med en gang der, men nei, det er egentlig bare å komme inn og gjøre en bra figur. Det er det man vil. Hva skal vi fokusere på nå? Nei, altså selvfølgelig skal vi ha fokus på at vi skal vinne kamper, men for å få det til så må vi ha fokus på det vi gjør, både defensivt og offensivt, og se hvor det ligger feil og hva vi gjør ting bra, og så må vi egentlig bare se fremover. Det er veldig mange kamper igjen og mange poeng man kan ta, så det verste som kan skje er at man drikker ned, så det må man egentlig bare drite i, altså spille så bra man kan, og så forhåpentligvis så holde det.